Misjonens lokale nyheter. Vi skal til Varden. Må jo også få lov til å si, når vi har dette navnet Varden, at den har jo gått litt ut av drift. Vardebrenning er ikke så mye brukt for å alarmere om fiender lenger som i gamle dager. Nei. Den har gått samme veien som semafor og morse. Så de får eventuelt vurdere å bytte navn. Hvem, hva de bytter til, skal ikke jeg legge meg borti. Jeg skal ikke vi legge oss opp i. Men de kan bytte i hvert fall til telefax. Ja, det synes jeg hadde vært fint. Telex. Nok om det, de kan melde om en, nesten et lite skup. Ja. Lutefisken var død som ei sild, jo! Ica kan lokke med sprellende fersk lutefisk, men delikatessen var død som ei sild, da Varden var innom for å sjekke tilstanden. Ja vel da, så er den ikke levende. Erkjent en lett humrende butikksjef Ellen Susanne Halvorsen ved Ica i Borgåsen, da Varden var innom for å fiske litt stoff til spalter og digitale utgaver. Ikke all reklame bør bli tatt for god fisk. I hvert fall skader ikke med en klype salt eller to, eller litt lut. I det siste reklamestuntet fra matvaregiganten Ica blir lutefisken levendegjort. Sprellende ferske fra fiskedisken, står det i overskriften, som viser til at det ikke er nakende godt tilbud på lutefisk. Men det var ikke mye liv å registrere i fiskedisken, for der var lutefisken akkurat slik den skal være. Ikke spesielt fersk, og ikke spesielt levende. I beste fall kan vi påstå at den er disset litt, men det var da også alt. Resten av påstanden la vi gå for er lut og kaldt vann. Nå skal hverken Ellen Susanne eller butikkansatt Marte Baugerød ha forskjellet for å skryte på sprellende fersk lutefisk. Det er nemlig informasjonsavdelingen i butikkskjeden som har prøvd å innbille kundene den mildt sagt sensasjonelle nyheten som også ble kommentert i Hallo Varden onsdag. Hvordan er mulig at lutefisken er sprellevende? Og spørsmålet fra Marianne, en av de mange som har mora seg kongelig over fiskeskrøna til Ica. Glad sagt det, altså. Ja, og for de som lurer på, jøss, er det sånn det holdes på i Varden, så kan vi jo ta et eksempel til fra samme avis. Sier du det? Ja, da, vi kjører, vi kjører Varden spesial. De kan også melde om, jeg vet ikke om det var nøyaktig samme dag, men de kan i hvert fall melde om at Lennart lever kun på frukt og grønt, gikk på en kjempesmell. Etter 13 dager med frukt og grønt sa kroppen stopp. Lennart lystret og gikk på en smell. Uff, det er litt flaut det her, men jeg må innrømme at jeg har gått på en aldri så liten smell, sier svømmetrener. Så må vi snart få høre hva smellen er, føler jeg. Ja. Han sikter til episoden som fant sted onsdag kveld i forrige uke. Jeg følte meg rett og slett helt hol innvendig. Kroppen regelrett skreik etter karbohydrater. Masse pålegg. Lennart lystret og gikk på en smell. Akkurat. Han gikk på en smell, eller? Han gikk på en smell. Okay. En real brødsmell. Det er jo egentlig helt håpløst, men jeg klarte rett og slett ikke å la være. Jeg måtte ha i meg noe annet enn frukt eller grønt. Han endte opp med å dytte i seg brødskiver med pålegg. Masse pålegg. Ja, det ble litt i overkant. Jeg husker eksakt hva jeg hadde på brødskivene, sier han, og ramser opp majones, greddos, geitos, servelat, skinke, fiskepudding, agurk og smør. Han husker altså hva han hadde på 8 brødskiver, altså. Det er ikke gært. Han angrer ikke da, men han gikk opp 4 kilo. På 8 brødskiver? På 8 brødskiver. Da skal han passe litt på. Da har han, burde han nok valgt noe annet pålegg, det skal sies. Jeg tror det. En liten en fra Gamvik, mener å erindre at det er nordover. Dette er ikke Gamvik Blad, det er bare i Gamvik. Ok, Karl Middag. Kommunerepresentant Jonny Olausen fra FRP har sendt bekymringsbrev til helsesjefen. Olausen er kontaktet en bruker ut av tjenestene på helsesenteret som har fortalt om mye støv under puta i en sofa i dagligstuen, og dessuten klager på middagen. Ved et tilfelle var den kald. Det var den. Det var godt å høre. Ja. Da avslutter vi dagens lokale nyheter med denne meget spennende nyheten. Den er fra Trønderbladet. Ballong fra Berlin. Oi. Hølunding lurer på om denne kan ha tatt turen helt fra Tyskland.
I toppen av et tre, rett utenfor gården Konstalykja på Jåra, henger en enslig hvit ballong med en blå snor. Den ser ut som den har mistet ganske mye spenst siden den ble blåst opp, men likevel den fremdeles større enn en vanlig ballong. Da jeg så den gjennom kamera med telelinse, så jeg at den hadde riller på tvers. Det kan ikke være en vanlig europrisballong, sier ballongobservatør Erling Kuvåsæter. Kuvåsæter så ballongen på torsdag, og sikker på at den havnet i tre i løpet av denne formiddagen. Han lurer på om det kan være en av de 8000 ballongene som ble sendt opp fra Berlin da de feiret 25-årsjubileum for Berlinmurens fall på søndag. Vi så på TV da de sendte opp ballongene og snakket om at vi lurte på hvor de ballongene kunne komme ned igjen. Kuvåsæter og kona har sjekket. Det ingen i nærheten som har feiret. Det var de lokale nyhetene.